President, det her er en debatt som gir rom for mange sterke følelser, og som lett blir veldig tilspisset. Likevel er det viktig at vi har respekt for hverandres ståsted. Det å inngå et forpliktende samliv mellom to mennesker er en norm som er viktig i samfunnet vårt. Og det finnes mange samlivsformer man kan velge. Det er opp til den enkelte å velge hvordan man vil leve i et samliv. Men det som er viktig å understreke for oss i Høyre, er at det å inngå en gjensidig, langsiktig, forpliktende som et ekteskap, ja, det skal ha en særstilling i samfunnet, nettopp fordi det styrker familien som samfunnets grunnstein. Dette er ikke en sak hvor det finnes absolutte sannheter om hva som er riktig og galt i forhold som til det voksne som velger å leve sammen. Men ekteskap, som er den institusjonen som best sikrer barn, og det er den mest stabile rammen rundt oppveksten for barn. Jeg er glad og stolt av at vi lever i et samfunn som sier at homofile er like mye verd som heterofile, og at homofile skal ha de samme rettighetene som heterofile. Først og fremst så dreier ekteskapet seg om voksnes rettigheter. Og først og fremst så skal surrogati dreie seg om barns rettigheter. Derfor er Høyre veldig opptatt av barns rettigheter, også i surrogatisaker. De barn som har kommet hit til Norge i dag, de må sikre sine rettigheter og ikke rammes av et valg som andre har tatt for dem. Og det er jeg glad for at det også ser ut til å samle seg et flertall om her i Stortinget, både de midlertidige lov- og forskrifter, sånn at vi sikrer de ungene som trenger det i dag. Samfunnet endrer seg, teknologien gir oss nye utfordringer. Det er viktig å bevare verdier som gjensidig respekt og toleranse. Høyre er i likhet med mange andre opptatt av å sikre barn rettigheter til gode, stabile omsorgspersoner. Og ikke minst så må vi sikre barns kjennskap til sitt eget opphav. Jeg er stolt over at vi har en felles ekteskapslov i Norge. Og for Høyre så er det viktig å bevare familien og samfunnsnormene ved å inkludere flere og møte samfunnsendringer på en måte som fortsatt styrker familiens rolle i samfunnet og som ikke svekker den.